til negv press fra de ønda inn av Guds kyrkju i det, til at vi skulle, at Guds kyrkja skal gåteka sodomisindina, og ikke tale at henne. Vel, jeg taler at henne. Og så sier det, ja, men til sånn hva synder som ligger ringar og ditten og datten, vi tror alt synder her. Jo, vi tror alt synder her. Men God er ikke ått, når han boi, eller tvår boier, og utgrøyna det at det var just til han øyde der fire. Når synd enn just sodomi. Hatt det sier til at hatt kan ikke mot sigast. Hatt kan slett ikke mot sigast. Kom vi nå til Esekiel 16. Esekiel 16. Esekiel 16, 24 til 30. Esekiel 16, 24 til 30. Så i henda var misgjeren tja tunisistur Sodomo. Hugmau, fullsemi av breie, og rujelig semi av iskis løyse, var ui henne og ui døtren hennara. Og heldur styrsti hon hånduna tja til fatek og tørvande, og tørver og hastaurer, og framt og anstygt framme fyrir mer. Tessvegna tauget hår borstur, som så godt. Det var den satta, så hadde stivust hugmau fullsemi av breie. Det levde bara fyrir a fylla seg vid breie, fyrir mat, fyrir framgång, fyrir rujidømme. Og rujili semi av iskisløyse. Hadde negva frutui, negva lenga ferier, arbeid bara til klokkan 2, så får det heim at jolla seg. Han må jolla seg klokkan 2, så det allmenn i havn. Rujili semi av iskisløyse. Han ikke gjør det. Lov bare åtvorst dasavo. Vil du ikke arbeida? Vær ui henne døt, ui døten henne. Og heldur styrsti hun håndena til du fateka. Det hadde onka varkon vi til fateka. Det styrsti ikke håndena, langt du ikke, det gau ikke til den fateka og tørvande. Og det var hastaurer. Det er samme som hugmau, og løytsindur arvi som en annan nuansa, og framt og anstygt framme fyrir mer til det satta. Så kommer herrens dømer nummer 6, tessvegna tauget hår borstur. Han låta døra venon, vekk vid dykon. Tessvegna tauget hår borstur framme fyrir mer. Framt og anstygt framme fyrir mer, fyrir Guds eion, fyrir Guds asjøn. Og til just det vi leser i Genesis kapittel 9, at det var taragere hvor det kommer fram fyrir god, så har det samme malborer. Esekiel, da han skriver at her, han vittnar til Genesis 9, at det var framt anstikter, og som vi får lese i Leviticus 3, Mosebok 18 og 20, her stendur at til at mevor ligger vi manne til anstygt fyrir herranen. Du har 2 skriftstøv om det i Mosebøkene. Men let oss nå først lese Genesis 9:13. Genesis 9:13 heter det englene som sier dette ved Lot, fra vers 12. Og mennene søtte ved Lot, hever du her nekran omframt, versson og siner tøynar og døter tøynar, og hva som helst du hever til stegen, før teg ut ur hesson plassen. Tog jeg vid vilja øye hetta steg, av tog at råpe av tøymon vakse mykje, framme fyrir anlite herrans. Råpe av tøymon tar synd, råpe
Mycket, det var vakse mycket, det var blivit størst, framme for anlitt i herrans. Råpe av tåra sint, altså. Framme for anlitt i herrans, og herren har sendt okken at øya til, kvoi, vegna råpe av tåra sint. Vi løser hver tåra 6 sinter våre, han satt av er til at de framto anstikt framme for herren. Vi leser nekka det samme i kapittel 18, Kapitel 18, her sier vi, altså Genesis 18, fra vers 20. Her det Herren selv som sier det her. Her det angler som sier dette ved Lot. Her sier Herren det samme. Og Herren sier, «Av tog jeg råpe av Sodom og Gomorra mykje, og av tog jeg tåra sint ekvelig hervelig. Ville færa nyer nu, og suttja kvart har heve gjørst fullkomliga samsværande vi råpe av tog som kommet til mun. Så har sinten røys opp, hun kom fram fyrir herran. Som kommet til mun, og om ikkje ville vita. Så sender han 2 ønglar, og tar færa nira vita, og tar der suttja til. Tar inn i husen til Lot, og her kommer menn fra hverjen heras hotne rundt om atlan bøyen, og i alt, menn fra hverjen heras hotne, og tar vel til kjenne, tar, og kjenne i bibelske malet til å ha kinslige samveru. Ta i der seg ut her, ta blinda av der mennene, og sødde og kunngjør det sunn i ørendir, det hadde der ikke gjørt æren. Det kunngjør det sunn i ørendir, herren har sendt okkur nyr et øye til steg, kom ikke ut. Der halv av der ut Sodom og Gomorra, og bøde skunda seg nyan fjallene, så det ikke faurust og misgjer stegarens. Kom nu til Leviticus. Leviticus 3 Mosebok. Leviticus 18:22. Leviticus 18:22. Tu skalt ikkje litja vi mannkine, ans og vi kventkine. Ta anstikt. Hatta sier Moselov, og Moselov var given Moses av gode. Moselov høyla, Moselov røysne Guds år. Tu skal ikkje litja vi mannkine, ans og vi kventkine. Ta vil si mannkine kaltkine. Tu skal ikkje litja vi mannkine, ans og vi kventkine til anstikt. Så det Leviticus 20:13. Om ein mævur øysne litje vi mannkine, ans og han ligger vi kvinno. Hvordan ligger mævur vi kvinno? Jo, det var samlevo. Så det hadde tjenst litt, varst du. Bair av tøymen hava framt og en anstikt, vi løser her til Ezekiel, til framt og anstikt framme fire mer, tan anstikten vær til at mævur lav i manne. Så bare fortell jeg der. Det er ikke anna. Der skal du få en i høtte, bispor. Og hver en develrentor satans prætika mævur, og fyrjun skal forstanda det her, og prætika det ratt. Det sier det kun. Om ein mævur øysne ligger vi mannkine, og så han ligger vi en kvinno, bair av tøymen hava framt og en anstikt, tar skulle vissulega vera tekner av luive, tar av blau skal være pjatøymen. Og i Gamla testamentet blev det tidsen av luive. Og i Nya testamentet det ikke så at vi takker folk av luive. Vi tar ikke på om det. Men ting som sint, ting som anstikt for herren, det stadigvæk anstikt for herren. Her ikke brøtt. Og det er bare ikke omgant du. Det er bare ikke omgant du, varst du. Ja. Herre bispor. Du spalte som om du vente om, lett å vevna det. Annars stål jeg ikke på at du fyrer et klove for møyra. Du er sånn åttlor, det har vi vidt i 20 år du erst. Vi leser atter Ezekiel 16:24-28. Så henta vær misgjeren tja tunisistor Sodomo. Hukmau, fullsemja av breie,
Det var det som levde for full seme, fullness of bread. Det var hennar synd. Det var synden var ikke til at hun åtte nokka breie, men det var full seme. Han den semen her, det et ekkjenne vi hennar natur. Hun hei full seme av breie uiser. Det var det som hun levde for. Det var det som oppfylte henne. Det var det øyneste som henne kan tøya. Og det samtøyen i det. Det et eller annet velferden. Og det prosperity. Rydgjødømme. Folk elskar rydgjødømme. Det fullt semi av breie. Og yrkesløyse var ui henne og i døtren hennara. Heim klokken 2. Heim klokken 2. Til tannlakna. Ja. Og så heim. Ja. For himmel hoa lønner. Og jeg heldur styrst jo hånduna tja til fatteka og tørvande. Og tar var hastaurer. Det var hati. Hastaurer. Tar heldur seg være høgt her oppe. Og au overvinnelir. Og au at finnelir tvorst. Heldur det seg være. Men god dømte tar. Og tar var hastaurer. Og framtå anstygt framme fyrir mer. Framme fyrir anlid i herrans. Framtå tar herren sa det. Tan anstygden tar framtå vær at mævor lav i manne, og kvinna lav i kvinno, og anna tøylukt. Det var det som det gjør det. Tessvegna tauget tar borstor, som jeg sa godt. Let hatta standa fast. Hvis anker kommer og rønner gods år fyrir det her, og sier at det ikke visst om det var akkurat kinsligt bæra, om det var det som var synden til Sodom. Visst om så det her? Her var det sjåvand de synder. Ankan det sånn at det bare at det så grova synder som kommer til Iveborg som hatta. Sodomi, at ikke så synder under. Sjåvand det her. Alla møvliga synder. Og vi leser det så her. Men tan synden som gjør det at Herren tog det i bursdur, rodda det i venon, det var at han satta. Etter framt og anstygt framfor Herren, og fer så til Leviticus 18:22 og Leviticus 20:13, og visdom at han anstygten vær Sodomi, det som dit så fanansaktiga kallar fyrir en kinslig orientering. Ja, samkinder. Det er en develrent likn, urent i annan. Det er en fanans likn. Tøy hva det og det skal du få inn i høtte. Gjør så vel.